Vi får tenke hvor deilig dette blir da, hvis vi vinner denne matchen, gutta. Det er bygda. To baner. Treningsforhold overalt. I denne episode, nå er det første matchball, hjemme mot Nittedal, som allerede er kretsmestere og har vunnet serien. Med tre poeng her, er Blaker klare for 4. divisjon i 2016. I dag har det kommet en dommer fra Oslo, pluss at vi er linjedommere. Det er flere å gi inn, og han ene kommer til å stå siden av meg. Oi, oi, oi. Det er litt mer humpet her nå. Skyte her nå. Får du det touchet? Vanskelig for keeperen. Trenger vi ikke å prate hvor mye, hvor viktig denne matchen er. Nå glemmer vi, i tre timer nå, så glemmer vi skjæring, lån, unger og alt det røret der. Nå er det fotball. Blaker. Vinner vi i dag, så er vi ferdig med dette røret. Kan vi drekke oss helt ned? Det gjør jeg likevel, men... Fy faen, tenk hvor moro dette blir, da. Hvis vi klarer dette her. Alle trodde at vi skal drive og røre rundt på 7. og 8. plasser. Nå er vi på annen. Og jeg er jævla nervøs. Fy faen. Jeg driver selv nå. Ja, hallo, mine damer og herrer. Da skal vi hjertelig velkommen til Bruvoll til denne viktige kampen mot Nittedal. Og vi gir Nittedal en stor applaus, som allerede er kretsmester i første divisjon og brukt til fjerde i 2016. Opp med huet! Blaker! Opp med huet! Snutt før! Det er fast semifolk, da. Semifolk. Vi var under mot Erskog Hølland 2. Vant 2-1. Vi er under her nå. Vi var under mot Fett 2-0. Fy faen, snur vi dette, gutta, da? Fy faen, vet jeg hva faen jeg gjør. Nå er det publikum, gutta. Gi dem noen mål, da. Skal det bli noen kjempejubling her? Måk til, da. Hei, trykker vi nå? Det er inne! Det er inne! Hei, det er inne igjen, da! Det var en god linnummer. Det er det for. Skår i hver match. Vi skår i hver match, jeg vet det. Kom igjen, da! Se! Bakrom! Bakrom! Utfør! Utfør, da! Svenskene, dere spisser dere nå. Hele tida. Kom igjen, gutta! Kom igjen, da! Alle fanskapet! Bjørstad! Skal dere sette han? Er det slutt på Erskog? Ja, men det er 4-4 dem! Erskog Kjønnesa kan ikke ta oss igjen. Vi klarte å ødelegge for hverandre, altså. Så eneste laget som kan slå oss nå, det er da Fett 2. På Bruvollen i dag. 300 tilskuere kom for å se på oss i Etosta. Mutteren solgte 7 loddbøker. Man tror jeg ryker meg pølse nå, altså. Ble lurt inn, vet du. Så jeg bare går til venstre der. Bare går til venstre, den er vild. Viner aldri i brød. Det er bare lumpe. Det er større varianter. Rattvurster og greier. Da kjører vi brød. Helt fløte, det der pølsen, altså. Faen! Ketchup og sennep. Rett i setet her, altså. Kan være roasvarten, det der, altså. Jeg er litt usikker. Jeg vet ikke om den er roasvarten, altså. Hvit sokk. Nei, vi må drene. Vi kan ikke drive og se på hester hver dag, hele tiden. Hva? Hei! Hei! Hvor skal jeg holde kjeft? Du må tåle å få litt blå, da!
Hvor er du, Ole? Hvor faen er du der, altså? Hæ? Mate fra deg! Jeg har godt hørt på deg hele året! Det hjelper å få en sånn utplassing, Bjørnstein. Ser du det? Nå er det bedre med kula. Riktig å melde litt. Bra jobba, gutta. Ha det. I kveld spilles det to viktige fotballkamper. Den ene i Roma, den andre på Fett stadion. Der Fett første lag tar imot CSKA Grømskog. Og hvis CSKA Grømskog skulle slå Fett der i kveld, så rykker Blaker allerede opp i kveld. En som er på kampen, og så har jeg Twitter. Så jeg regner med at vi får tikkende bomber inn her. Skåret Fett på straffe. 1-0 til Fett. Ja, Blikk skåret på straffe. Ja! 1-1. Rømskog. Hvis vi rykker opp og Norge går til kvalen, da er det god tur på jobb. Hvilket bytteskjør du får deg nå i annen gang? Ingen bytter fra start i, jeg håper ikke det. Da må det være noe gærent med noe, men... Ja da! 2-1! Rønnskog! Går ikke! Kjør da! Kjør da, Fett! 1-3! 1-3! Rønnskog, 3-1! 2 minutter igjen! Nå kan det ikke gå gærlig vel. Det har vi gjort gratulig. Faiva! Kult da! Rykk opp! Å fy faen. Kommer mutteren? Kommer turmutteren altså? Kjapt av det! Kommer gutta! Tirsdag, altså. Helt herlig, altså, gutta. Tirsdag, tirsdag, skjent. Nå blir det party på lørdagen. Det er planlagt allerede. Så her, elg. Opprykket, så får vi sikkert den i trynet, da. Elg. Da er vi ferdige, altså. I neste episode så blir vi med gutta på opprykksfest, og sjekker ut hva de har for slags planer for neste sesong.